Mitt forhold til yoga at jeg har vokst opp med kvinner I huset, så jeg har blitt truet med yoga mange ganger. Men jeg har stort sett klart å slippe unna. I dag sitter jeg I saksa fordi at noen har solgt meg til media. det noen som ikke har prøvd yoga før? Yes. Ekstra velkommen. Vi skal begynne veldig enkelt, og så legger vi på litt etter hvert. Morsomt. Jeg gjorde ørten ting som jeg ikke har gjort før. Jeg kastet manuset mitt på et tidspunkt, og bare prøvde å se hva Rasmus ble med på. og jeg ble veldig imponert. Du jo veldig sterk, og så har du veldig god balanse. Sikkert en yoga-gruppe på Stortinget vi kan melde deg på. Sikkert.